Yes. Ha det da. Egil har lyst til å gi meg batterien i sidebommet. Sånn. Snille gutter å ha på besøk. Ja, men det var veldig hyggelig å få lov til å komme. Takk for gjestfriheten. Og deilige middager og frokost og alt mulig. Ha det godt. Ha det. Mamma. Ja, det er mamma i sin. Ja, mamma i sin. Au, au. Var det koselig å være med mamma i sin? Ja, veldig. Det er så koselig, vet du. Det var snygg. Det var koselig. Ja, herlig. Ja, men superkoselige folk da. Ja, jeg er blitt født av de. Og ja, du har blitt født av begge to. Ja, takk. Jeg har ikke det. Nei, takk og lov. Ikke Stig heller. Nei. Se her da. Oi, hva er dette for et spor? Du stopper her, vi stikker ut og sjekker. Det går greit å bare stå der. Oi da. Det er det her du finner hvis du bare er litt sånn årvåken når du er ute og kjører. Kjørte over broa der borte, bare ser at det går et togspor her og en tunnel, og at det ser ikke veldig ut som at det går noe tog her da. Og så tok vi og sjekket det på Wikipedia, så det har ikke gått noe tog her siden 1991. Men det kan være at det kommer en dresin, bare litt obs på det. Vi kjører dresin her. Hvis det kommer en dresin, da må vi bare hoppe ut til siden. Jeg håper de tuter godt før dresinen kommer. Hva hører etter dresin? Ja, hører om det kommer en dresin. Ja, hvis det kommer en dresin nå, da må vi stønte oss. Ja. Vet du hva jeg synes vi skal dra herfra? Altså, det kan komme en dresin nok som helst. Litt sketchy i stedet, faktisk. Ja, jeg vil snakke litt om når man holder på med sånne her ting, da. Så er det litt viktig å tenke sikkerhet. Bare, folkens, man vet aldri når det kommer en dresin, da. De har fart på seg. Ja, fart, ja. Altså, jeg har sett dresiner, jeg, som er, liksom, som er oppe i 10-12 km i timen. Ja, altså, det å bli truffet på skinnleggen av en dresin. We just go no no, no no. No we can't come close, come close. Got it for the low low, low low. Waited for the six but it's going slow mo. Yeah. Sjekk her da gutter. Septiktank. Det vi skal nå, vi skal opp dit. Fordi her utenfor vakre Moi, så er det molybdengruer som heter Gursligruene. Og det er alltid lurt å gå og filme ved siden av en bekk. Bekk! Vet du hvorfor Bekk. Det er bekmørkt? Fordi at det har noe med babybæsj å gjøre. Nei, for den er jo ganske lys og gurslig. Det heter Bekk. Og gurslig. Det er fordi bekmørkt. Bekk er jo kjære gutten min. Men vi er i hvert fall nå på vei opp til disse her gursliggruene. Og det er en liten tur, så dette blir jo på en måte dagens tur da. Ja, i aller høyeste grad. I aller høyeste grad. Vi skal jo høyt. Og så får vi håpe at vi kommer oss inn. Med brekkjern. Med brekkjern. Jeg har kjøpt brekkjern! Gursliggruene, de er stengt av. Men jeg har fått koden til låsen. Vi kjenner en som kjenner en. Vi kjenner en som kjenner en. Så det er veldig, veldig takknemlig for det. Tusen takk for det. Og det er da en kode, det er sånn kodeord. Det står en på utsida. Og her sånn. Åh, den er flott skulle jeg jo ta. Dette her var, det er slitsomt. Jeg er sliten allerede. Ja. Jeg starter å filme igjen når jeg har fått den pusten på toppen, jeg. No, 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 no. No, you can't come close, come close. Got it for the low, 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 low. Waited for the six, but it's going slow-mo, yeah. Da er det bare å lete etter høl, da, dere. Ja, det digger jeg på lørdagskveld. Ja, og søndags formiddagen. Jeg skal være fint her også. Hoppa Gagdev-style! Du, Egil, så en fisk. Ja. Det er veldig bra å filme her med vannet. Med vannet? Ja. Kul effekt. Kul effekt. Her er det bodd folk. Her er det bodd folk. Nå er de døde. Ja, de er døde nå. Jeg ser da, jentehytta. Hva sier du, Egil? Er det noe høen her inne? Hallo? Er det også streven ute? Ja, men da burde du ikke være langt unna. Ja. Her er det et søkk. Det her er vel slagg. Slagg! Her er det folk. Hei. Så her er det også en plansje. Gursli gruer. Oi, jo! Oh. Ah, ikke her. Det er sjukt mye greier her, men det er ikke noe inngang. Hva er alt det her for noe? Veldig gufs. Gå mot den. Er det her? Veldig gufs. Jeg kjenner allerede. Da gjør vi sånn. Vi får starte her. Ja, her er det et agris, sikringer, og så er det høl. Se! Wow! Åh, dæven! Wow! Thank you.
Yes. Bonk, bonk, bonk. Vi kommer ikke til å klare å gå gjennom alle gangene her uansett. Det var der vi gikk I sted, var det ikke? Nei, jeg tror det. Det var der vi gikk I sted. Gutter, det utgang her. Jeg synes jeg var verdt tur over fjellet. Ja, 100%. Det adgang forbudt, Stig. Du må bli der inne. Folkens, Egil og Halvor her. Nå har vi jo kommet til hotellrommet her I Stavanger, og tenkte vi får ta en liten titt på hotellrommet. Ja. Her det seng, streit seng, lampe, det jævla mye lamper her. Og så det utsikten da. Her ser du, det toget der, og her jo, der borte ser jeg Ulriken. Ja, nei, det her. Det ikke Ulriken. Det fontena. Og her gangen, her speilet, og her inne bajseren og dusjen. Det Stig der, men nå helt vanlig bajser. Ja, det helt vanlig bajser, ass. Ja, det Kurland som jeg pleier å si også, ass. Så jeg har jo faktisk vært på det hotellet her før. Har du det faktisk? Ja, jeg har det. Jeg våkna på det hotellet her, men jeg kunne ikke huske at jeg hadde lagt meg. Jeg våknet opp at jeg glei gjennom. Ja. Og så ser jeg, oi, jeg I den senga her. Hvor jeg nå, liksom? Og så kommer jeg meg opp, og da ser jeg at det ligger folk rundt meg på gulvet. Så lurer de på hvorfor jeg lå I senga. For jeg var den eneste I den dobbeltsenga. De visste ikke hvem du var. Nei, og jeg var på rommet deres da de kom hjem. Og det visste ikke, det synes de var rart. Jeg bodde jo ikke på det hotellrommet. Og de lurte også på hvorfor jeg hadde båret opp fra resepsjonen, altså sånne resepsjonsmøbler. Og det kunne jeg heller ikke svare på, for det husker jeg ikke. Det bøffebehovet. Bøffebehovet kaller. Når man har drukket ja. Det vel sånn, det sånn bivirkning av Fernet Branca, tror jeg Gikk mye Fernet på den tiden, hadde jeg sluttet med etter det faktisk så. Jeg har aldri hjulpet noe med noe Nei, men Stavanger stas, altså Jeg har vært ganske mye Stavanger egentlig, har du? Nei, du har vært noe særlig Stavanger Nei, jeg gikk som jeg kan ikke Ikke Stig heller, tror jeg Dette blir bra det her Ja, skal du banke noen sidiser? Ja, men det en fyllabi Det en kjent fyllabi Det den barstripa som avlet frem Dennis Poppe, liksom Jeg tenker at det jo ikke noe vits I å vlogge veien opp til Preikestolen. For den finnes jo masse bra vlogger fra før av. For eksempel denne vloggen, og denne vloggen, og denne vloggen. Du kan se de I stedet.
ta det. Tenk at her kjørte du vogntog før. Du skulle ha post fra Sandnes til Stavanger, så måtte du gå til prekstolen og ta hengleier. Hæ? Hæ? Shit, vi privilegierte som kan gjøre det her når vi ferierer i vårt eget land. Jeg minner om Vardåsen. Oi, oi, oi. Hvordan ser det ut? Nei, du, det rett ned. Det går ned, ja. Tenk fort. Altså, hvis du tar spikeren, så kan det jo gå. Åh, oh, det fint, vet du. Stig han bare kuler ned. Han overlever. Han karer seg uten. Jeg synes den fargen på sjøen der litt, jeg synes den litt fake. Det ferdig med det fjellet her nå? Det er ikke så fint fjell egentlig heller. Det er samme fargen overalt. Ja, det er samme fargen overalt. Det er fake farge på vannet. Når du går opp Skaugumsåsen 2-3 ganger årlig da. Så blir liksom ikke dette så spektakulært, men jeg skjønner jo at andre folk synes det stas. Jeg skjønner at tyskere kommer hit og synes det stas. Ja. Siden Tyskland jo helt flatt. Ja. Tyskland jo helt flatt hvis du bare glemmer at det grenser mot Alpene. Flamingo, dick! Skal vi stikke til hotell og drikke et øl, eller? Ok! Nei, det godt, vet du. Skål da, gutter! Har du hørt om den gangen jeg våkna opp på hotellet her, eller? Det var sykt. Det er en kjent fyllabby. Se. Jeg skal finne en kjempestor kanon. Skal jeg sitte på den sånn at jeg på en måte indikerer at kanonen er pekkeren? Åh, oh, det er klassisk. Ja. Egil er 7-Elevens beste kunde. Sånn optimale kunde. Yes. Skru på lyset, Stig. Hvorfor går ikke lyset på? Bubble dick. Nice, yes, bubble dick, yes. Thank you.